Det viktigste for en arbeidsgiver med et førstegangsintervju er å danne seg et bilde om du den kandidaten vi ser etter. Det betyr at vi bruker førstegangsintervju til å finne litt mer ut om deg som person, finne litt mer ut om dine faglige kvalifikasjoner, og om du har den motivasjonen som riktig for denne stillingen. Det som vi opptatt av er å se deg som person, få et inntrykk av deg, få høre hvordan du oppfører deg, få se hvordan du klær deg, og rett og slett skaffe ytterligere beslutningsgrunnlag for en videre prosess. Å forberede seg godt til jobbintervjuet opplagt viktig. Det handler om å sette seg inn og vite mest mulig om den jobben du har søkt på, både om firmaet, kjenner du noen der, kan du få en informasjon som gjør at du kan for det første vite mer om at ja, dette passer for meg, jeg mener at jeg har den kompetansen dere trenger, og at jeg en person som passer inn her. Ikke minst så må man forberede seg på sin egen kompetanse. Det høres kanskje litt rart ut, for man vet jo hvem man er, men når man kommer i et jobbintervju så er det fort gjort å bli litt nervøs. Og det å ha drillet seg selv på hvem man er, hva man er god på, hva man har gjort og hvorfor, ikke minst, det er veldig viktig. Man må alltid se an den kunden man skal jobbe mot. Det er klart, jobber du innenfor bank, finans, shipping, så er jo den bransjen det vi kaller for konservativ. Da er det viktig å klære seg korrekt i forhold til det, så man ikke får en diskusjon rundt hvordan på en måte, konsulenten eller revisoren da, i tilfellet her ser ut. Når det gjelder jobbsøking, så er jo det samme. Det er lettere å dresse ned, altså ta av seg slipset, hvis du føler for det i en prosess, enn å plutselig finne slipset og du har glemt det. Dette er jo helt klart en bransje hvor vi er forretningsmessig antrukket. Det betyr at man er ren og pen i tøyet. Ikke nødvendigvis med slips, men at det syns at dette er noe som er viktig for deg. Aldri olabukse. Det er i hvert fall veldig safe å ikke ha på seg det. En pen skjorte, en pen bukse, om man velger å ha en jakke til, det kan man jo bestemme selv. Litt avhengig av hvor du skal på jobbintervju selvfølgelig, men det er aldri feil å kle seg pent. Hvilke forventninger har du til oppgavene til oss som arbeidsgivere? Hva det som er viktig for deg? Og hva tenker du er viktig for oss? Hvorfor vi skal velge deg? Hva din motivasjon? Dine karrieretanker de nærmeste 3-5 årene? Det er i hvert fall ting jeg vil gjerne vite mer om fra alle som søker jobb hos oss. Hvis du kunne endre én personlig egenskap ved deg selv, hva skulle det være? Og grunnen til at jeg spør om det, det er nettopp dette her i forhold til å høre hva slags refleksjoner man har rundt seg selv. Det finnes ikke noen fasitsvar på det, men at man har blitt kjent med seg selv som en del av forberedelsen til intervjuet, det er viktig. Jeg bruker ofte personlig da, en sånn setting der jeg ber kandidaten tegne drømmerollen for meg i form av en kake. Gjerne med kakestykker som man selv definerer, med innhold. Og det er gjerne før vi diskuterer rollen og før vi diskuterer KPMG spesielt. Rett og slett for å finne ut hva, hvis du skal velge helt fritt, hva slags rolle drømmer du om? Og da er det viktig at man ikke differensierer seg for mye da. Vi benytter både personlighetstester og evnetester. Personlighetstester benytter vi på stort sett alle intervjuer som en del av et angangsintervju. Personlighetstest er ikke noe beslutningsgrunnlag. Vi bruker det som et underlag for en samtale. Den testen vi bruker måler kandidaten på 4 kompetanseområder, 18 kompetanseegenskaper. Og vi synes den testen gir oss en del verdi i forhold til disse kompetanseegenskapene. Det finnes mange tester som bedriftene bruker. I trainee-rekrutteringen så pleier vi å bruke ferdighetstester, evnetester som sjekker ut din numeriske og din verbale ferdigheter. Personlighetstester bruker vi sjelden da, men hvis man går inn i jobbsøkeprosesser på andre stillinger i bedrifter, så er det veldig vanlig.